kjøpe dødsbringer. Du vil ikke selge dødsbringer. Men jeg vil ikke selge dødsbringer. Du vil gi meg en gratis. Er ikke krigen over? Veteranene. Etter imperiet falt, så var ikke bruk for dem lenger. Krigen har gjort dem litt ustabil, men hvis de trenger soldater, så gjør de en god jobb til en rimelig pris. Nei, takk. Jeg leter etter Larek. Bare folk gjør opp for seg, så jeg slipper det her bryteriet. Gjør meg en tjeneste til, er du snill. Kjem i vei ved å være snill. Men mine slaver har rømt, og jeg skulle gjerne finne igjen litt kjapt. Du har ikke møtt problem? Hun allerede solgt som, hva skal man si, urørt og ganske verdifull. Du vil gi den der til meg nå. Men, selvfølgelig. En avtale er en avtale. Tenk litt på det da. Det bra å finne den. Beklager, siste transporten går i morgen. Jeg har et skip som kan ta deg hvor du vil. Hvorfor sender du ikke Knuse her for å lete etter deg? Vi har allerede noen som leter etter henne, men uten evne tar det for lang tid. Og som du sikkert skjønner, så sett mine kunder pris på rask levering. Jeg har fått det, kom. Synd. Si fra hvis du ombestemmer deg. Ikke innbilde noe ditt kryp. Jeg er ikke et kryp. Du ikke et kryp. Du har lyst til å bli bedre kjent med meg. Jeg vil bli bedre kjent med deg.
skipet dro litt tidlig. Tydeligvis. Ja. Det har vel fått det det kom for. Du, la oss nå holde oss litt sivilisert her. Du aner ikke hvem du kødder med. Du må nå avtalen din, ikke sant? Ja. Og vi over 400 parsek fra nærmeste planet. Og jeg har det eneste skipet her omkring som klarer den distansen. Men da sier vi det sånn, da. Du sporer ned slavene mine, og jeg tar det med til Nesmo-systemet. Ok. Du kan til og med få belønninga for slaven. Alle blir happy. Slaven blir sikkert ekstatisk. Ja. Spesielt hun. Jeg håper skipet dette i bedre stand enn her. Nevnte det at hun ung og vakker? Hun har halvlangt lyst hår. Her et hologram. For å slå det på, så trykker... Jeg hadde et sånt ut når jeg var liten. Ja. Du kan kanskje trenge litt inspirasjon. Du får ha lykke til, da. Welcome to the RL5. Stellar quality. Hver sin smak. Som ikke stemmer her. Stand still, damn it. Thank you.
Ikke rør deg. Forsiktig med den der. Hvem du, og hva gjør du her? Hvorfor har du en sånn? Så... For du jo kun en Jedi. Hvis ikke du en sånn som... Ja. Men det forklarer ikke hva du gjør her. Lete etter noen. Hvem? Jeg har et... Rolig! Har du sett henne? Nei. Men du? Du har noe som tilhører meg. Typisk. Jeg tror ikke noen av oss kommer oss videre før det blir lyst. Nei, det jo ikke akkurat trygt å ferdes i mørket her, så. Tja, du kom ikke inn på Jedi Academy da, eller? Sir? Yes, sir. Hva som skjer? Det kan kanskje du fortelle meg? Hva skal dette bety? Hva er det du tror du holdt med? Jeg sa det hasta du slår leir og lar slaven løpe fritt. Hva er det du snakker om? Men hei, altså, avtalen var jo finna. Så kan vi snakke om å få meg vekk fra denne planeten nå? Jo før, jo heller. Alt du skulle gjøre var å finne og bringe tilbake i urørt forfatning. Det var ikke meg. Ja, Junior. Knuse. Hva skal du
ikke ut noen hjelpemidler. Du har det jo I deg. Nei. Kom igjen da, prøv! Jeg tipper du får det til hvis du bare gidder å prøve. Kutt ut! Så du mener at når det nykter så det bare en patetisk slask? Jeg klarer fremdeles å denge deg. Men hva sier du hvis jeg har en plan som får oss ut av her? Vil du ta med meg bort herfra da? Absolutt ikke. Nei. Jeg skal klare å ta en tomsingen der alene. Hva sa han planen din gikk ut på? Kanskje den her kan hjelpe? Kristik? Du har...
Thank you.